¡Ay, es que piensa! ¡Mira, baby! ¡De mí! ¡Bean, baby! ¡Uya! ¡Bean! ¡Así que se llama! ¡Ten! ¡Ten! ¡Oh! ¡Bien! ¡Ojo el pelón, Crispeto! ¡Bien! ¡Quita por allá, Gulpino! ¡Ojo! ¡Ojo, mina! ¡Ya es como! ¡La maldita! ¡Así se consigue! Den mens smiler for meg, ham til og med. Den smiler for meg. Det er lys her. Hvorfor var de vidt med mine? Vil de heise, venner? Hei, siste gang mine, nei. Jeg undrer jeg har fått nok. Hvorfor? Hvorfor må jeg? Ikke mye. Hvem gang du har på mine? Tre gang. Nei. Fire gang. Hvor bruger vi ballongkøen bedre? Hvor ballongkøen? Jeg bruger hulpinære. Ballongkøen? Sig det mig. Jeg bruger hulpinære. Jeg skal ikke, fordi jeg elsker mine. Ja, jeg hører det. Mye, ja. Det er ikke mye. Jeg synes at vi skal ha noe mer.